Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Kom igjen. Lastebiler. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over brua. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Der Feind ist hier! Alarm! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig!
kommando. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Aufpassen! Feindlicher Soldat! Jeg må finne ild.
von denen! Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør stemmen min. Du må overleve. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Jeg har fått dette sammen, Solveig. Ikke sov. Våkn opp! Solveig, våkn opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde.
Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lageret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Denne kommer jeg til å trenge.
Disse vil bli nyttige.